Hei, da har jeg en kjempegod nyhet til deg. Nå kommer det flere MOOC-er fra Høgskolen i Østfold. Og denne gangen er det MOOC-er i programmering i skolen. Den første starter allerede opp høsten 2018. Og hvis du ønsker å bli med, så må du kaste deg på og prøve å bli med før 1. mars. Da er det en frist som går ut. Dette her er innenfor satsingen Kompetanse for kvalitet fra Utdanningsdirektoratet. Mer om det om et lite øyeblikk. Ønsker du å se mer informasjon om dette her, så går du ned på denne linken her, bit.ly/progmook, så kan du lese mer om studiet. Men det skal du også få mer informasjon om i denne filmen. Hva er nå dette her da? Ja, det er faktisk ikke en ekte MOOC, for du må være innenfor systemet kompetanse for kvalitet for å gjøre det. Men vi kan kalle det et 100% nettbasert studium. Og du bør ikke kunne noe fra før du starter opp på dette her. Vi regner med at du er fra scratch når du starter på den her. Det er selvfølgelig bra med digital kompetanse når du skal starte på studiet. La oss se på den første delen. Den kaller vi introduksjon til programmering i skolen. Den er på 7,5 studiepoeng og undervises høsten 2018. Her har vi 6 moduler. Den første heter programmering i skolen, introduksjon. Den andre heter hva er programmering. Så er det blokkbasert programmering, funksjoner og variabler, ulike typer løkker og tester, og så er det feilsøking, HTML og CSS. Dette her holder vi nå på å bygge opp i vårsemesteret 2018. Men du kan allerede nå gå inn på den adressen du ser oppe til høyre, nemlig bit.ly/progmook1. Da vil du se i sanntid så langt vi har kommet med å utvikle innholdet i dette studiet. Og vi vil hele tiden, og også i fremtiden, dele alt innhold til hele verden, men spesielt til våre da, fremtidige studenter. Etter jul, våren 2018, eller vårsemesteret 2019, unnskyld, da er det disse modulene som skal til pers innenfor programmering i skolen, som vi har kalt dette evnet. Det første er tekstbasert programmering. Så er det modul nummer 2, som er JavaScript, Python og Processing. Nummer 3 er HTML og CSS. Nummer 4 er simulering av fysiske objekter. Så modul nummer 5 er rett og slett en utvikling av en app, og så er det en eksamensoppgave. Også her så har vi begynt å lage innholdet. Vi har ikke nok kommet så langt som vi har kommet i den første delen, men hvis du går inn på bit.ly/progmook2, så kan du allerede nå begynne å se på innholdet som vi holder på å lage. Så er det store spørsmålet da, hvordan i all verden søker jeg å få tilgang og få blitt med på dette kule studiet? Jo, da går du inn på udir.no, og så må du bla deg 4 sider nedover. Først så går du på kvalitet og kompetanse, så går du på videreutdanning 2018, og så går du inn på for lærere. Og når du kommer inn på den siden, så skal det se ut noe sånt nå som du ser ut på skjermen nå. Og her er det 3 steder jeg vil henvise til. Først så går du inn og trykker på denne linken i forhold til søkeprosessen og viktige frister. Så må du gå inn i katalogen for de forskjellige tilbudene som ligger innenfor kompetanse for kvalitet i 2018. Og etter du har funnet vårt studium, som heter det du ser på skjermen nå, så går du inn på søke videreutdanning. Og da søker du om å få tilgang til dette studiet, men det er litt vanskeligere enn hva du skulle tro. Det er 2 måter man kan få støtte til i dette systemet. Det er enten vikarordning, som du ser, kan lese mer om her nede, eller stipendordning, at du får et stipend. Men la meg prøve å forklare dette her som er litt innfløkt i 6 trinn. Det første, det er at du må gå til rektor på skolen din, og så må du spørre om du får lov til å søke dette studiet. Og da vurderer rektor om dette er et kompetansebehov som din skole har, og om din skole vil prioritere dette. Så går du inn på, etter du har fått klarsignal fra din skole, så går du inn på den nettsiden vi akkurat var på, og leser gjennom informasjonen og søker. Og det må du gjøre før 1. mars, for da skal det sendes inn en prioriteringsliste, og denne prioriteringslisten den får kommunen eller fylkeskommunen som du er knyttet til,
og så gjør de en prioritering av hvem som skal få lov til å være med fra din kommune eller din fylkeskommune. Så 15. mars så gjør de en vurdering, og forhåpentligvis er du da fremdeles med på lasset. Da er det sånn at hver kommune, hver fylkeskommune får tildelt så og så mange plasser, og så håper vi at din søknad er høyt oppe på denne prioriteringslista. Og hvis du er det, så vil tidlig i mai, så vil Høgskolen i Østfold kontakte deg om praktiske opplysninger knyttet til dette studiet. Da fikk jeg håpe du fikk lyst til å slenge deg med på programmeringsmuk i skolen på Høgskolen i Østfold. Jeg håper du vil bli student hos oss fra høsten 2018.